Her i studio på rockelokalen. Og det er velkomstfest for Tobi har kommet tilbake. Hurra! Hey, hey. Og ja, vi har som sagt fest her, så nå vil vi ha fest. Så vi takker for oss, og takker for at dere har fulgt oss i kveld. Ja, takker for dere. Ja, takker for dere. Jeg kan fortelle dere det i neste sending. Det dere skal få se da, det får bli hemmelig. Neste sending. Så dere får bare slå på den samme kanalen samme tid neste uke og se rockelokalen. Yeah! Woo! Det var det! Woo! Cheer! Okay, connect there.